glädjeliga påskor. Han risen. Ja. Sannelig han risen. Og hjertelig velkommen til dette påskamøte i høtlene av Kampstallet. Og hjertelig velkommen til tykken som lursta og hytja. I morgen, eller i dag, færer vi at jeg har løtt oss sammen som vi har omløy en time. Og så bjør vi tykken øtlån til en måltøy. Og klokken 2 har vi brevbrøting her i høtlene og sundagsskola. Skolan på TV Søyne. Det er en søva, det er Olga som kommer her av søvna, og så er det en tala. Det er Arne Zakariasen, Silva Kaur Synkesøysen. Vi får røysast og synge kom til oss om Jesus. Tåse om Jesus som kongur konga og navnet Herre, Herre, atlar Hvert han som tror han skal liva han dør. Kom tåse om Jesus morgen og hjertelig velkommen og gledelige påsker. Vi synger nå 105 trus i bøkene. Han røpte fullgjørst. Han røpte fullgjørst. Han vår sikra. Satans valde bråten myrskor ser og futja må Jesus Herre og halleluja kom gamma kongur ja velar han Han røpte fullgjørst han vår sikra Satans valde bråten myrskor ser og futja må Jesus Herre oh halleluja kom gamma kongur ja velar han Jesus Herre Jesus Herre Jesus Herre Jesus Herre Jesus Herre Jesus Herre I vil uive oppara Han røpte fullgjørst Han vår sikra
Jesus Herre. Jesus Herre. Jesus Herre. Jesus Herre. Iver løyde okkara. Han røpte fullgjørs. Han vår sikra. Satans valde bråte merskor ser fulltja må Jesus Herre. Og halleluja, kongarna kongur, jævlar han er. Ja, gjør så vel og sette til kom. Vi skal börja ved bøn. Herre Jesus, vi takkar deg for at du vil dødja for heimen og for okkon. Vi takkar deg for at du ikke bare døye, men at du røys opp at år. Og vi takkar deg for at du lever i det, og at vi tog kunne minnast hentan veldige dagen for mer enn 2000 år siden, Herre Jesus, at du døye, men røys og du lever. Og vi ber deg om at du skal gjøre det størst for okkon, ungen og gamlon, hvor du erst. Og så veldig det at bare kunne trykke til, så vi frelst. Takk for alt, og signe hesa løtt, og Jesu navn. Amen. Ja, så kommer Olga Esterstein at fortelle dere en søv. Hei, hei. Gåan dagen, får jeg si, med dikken ødel. Altså, det stolt av suttja sånn jeg bøtten her i det. Jeg var i rørskvallet, det var ikke sånn jeg bøtten. Det var det ganske værende sång. Det var klokka sånn jeg. Og i det så måtte jeg teka en bøltvid. Du vet, det er jo utrottar ødlene. Er det noen andre som også sier, yeah, vi får utrottar ødlene i det. Men i det så slipper vi ikke at renna rundt og spela bøltspøl inni her. Tog i det, så brukar vi ikke hødlene som utrottar hødl. I det, så brukar vi hødlene som samkomhødl, og tog vi det av familiemøte. Og til det som nok så snilt, at man kan bruka hødlene som utrottar hødl, men så kan man også bruka henne som samkomhødl, og tog kan vi sitte her i det av familiemøte. Men ta og i tid og her omkring at tog ta det der til utrott. Og du brukar bølt. Hva gjør det som vi bølten? Sparskan. Og kanskje til sparskan og gjør et mål. Jeg tror kanskje det får stamt noen mål her på nær, men jeg holder til å kamuflere det nok så vel at det er en utrotterøtt. Så her det faktisk ikke mål. Men det passer ikke ordentlig. Så her jo faktisk 2 mål inn her. Hvis det ikke at jeg kunne sende rundt, så jeg det ikke til søgjene. Men hvis det ikke på det loftet, så jeg det der. Her det 2 mål. 8 her, og 8 her. Jeg nekker som Vøyko sa at det 8. Man spiller rett og spiller. Basketball, sier dere. Et eller kurvabølt. Og ångsten inn her. Jeg vet ikke hver, men her dere kontakt. Og så truster man noe annet. Og så forhatter her. Handa kurven har for nyer, zupp, nyer iver her. Og handa kurven har for zupp, iver her. Så hvis vi nå forstettler oss at vi tar det trusht og så her kontaktene, så er det denne kurven har for nyer, holdt iver her. Halta det så jeg klarer å stege her, og korst bølten ui kurvene og finne mal. Nei, ikke chanser. Hva skal det gjøre? En stia, det var genialt. Det har vi kjørt for. Men jeg skal ha gått for når som jeg får tatt der på kurvene. Man får tatt der, ordentlig tatt. Alt det klarer jeg til, hvis jeg står her. Jeg så, stadigvæk ikke. Faktisk, jeg skulle få holdt i her som ikke ståler og så jeg skulle trene meg. Vite om jeg klarer å få bølten og så kanskje jeg finner noe. Så det alt sagt, yeah, mål!
Hæ? Men hvis jeg har gjort det, at jeg venter meg hendt av veien, og stå og kørte bølten i kurvene, har det så overlagt? Nei, det er slett ikke overlagt. Og hvis jeg så gjør så løyes, gikk vekk fra kurvene, halda det så jeg ikke mal? Nei, bestemt ikke. Faktisk, så sier Bibelen at vi er jo akkurat lykke som de, så venter seg skøyven ved, tog vi færre av løy, det sier Bibelen. Og det stender vi er akkurat som de, som venter seg kvørsen ved, vi vittles det akkurat løy, akkurat som sier. Men God, han gjør det en utvidd til oss. Hva vi utvidd gjør det god? God gjør det han utveien at han gav oss Jesus. Jesus som døde av krossen og fyrer oss. Og Bibelen, hun sier oss, Bibelen sier oss, at God, han elsker oss sånn at han gav sin øyneste sånn fyrer oss. At døde av krossen og fyrer oss. Sånn elsker jeg God oss. Så vi var til verd, så døde Jesus for oss. Og hvis vi trykker på han, så kan vi få et evig liv sammen med honom og i himmelen. Og i det så får jeg fortelle dere en søve om en hyra som måtte ordentlig nekvann seg. Passer er gitt til anker i horsøvna for han 8 nemlig 100 seier. Og vi leser om hentan hyran i Salma 23, og i Johannes 12, her leser vi om den gode hyran, og i Lukas 15, her leser vi om en sei som får sin egna ved, akkurat lukka som Bibelen sier vi gjør. Og 100 seier, sier du han 8. Hvordan er 100 videre dit? Jeg har faktisk ikke en 100 seier vi i kveld. Eller det er det. Her er 100. Vet du det? Men hvis jeg kjøper fra Føyo, kjøper akkurat for 1 kroner, så er jeg ikke enda 100 kan seile mer. Så er det ikke 100. Og hvis vi sier at hendan her rettjen, og alt som sitter her er faktisk 95 stålar et halvt av året de kom. Til 95 så ser vi 96, 97, 98, 99 og 100. Det er 100 stålar. Så hvis tid 100 har du blandet tekna synder, men jeg blommet igjen, og så får onker ferdig ut, så er jeg ikke vite hva det er som mangler jeg. Vite det hvor til jeg kjenner det faktisk slett. Hvis bare øynene det mangler jeg er bokstavlig godt. Vi er bare ute i gangene. Men det gjør god ikke. Og det gjør hyren heller ikke. Det er bare god. Han er personlig. Han elsker dere så nekv. Han vet akkurat hver er hver. Og just når tid som sitter og greier stedet. God, han elsker dere personlig. Men det er hyren som 800 sier til minne søvnene. Han talte der hver morgen og hver kveld så talte han 1, 2, 3, 4, 5. Så kommer alle veien her til nummer 55, og så 56, 56, 58, 99 og 100. Det var 100 seier. Og hver morgen og hver kveld, og morgenen, så minnes sitt, så løtte han der ut til grønt græs og frukstvatten. Da man det var frukstvatten. Jeg finner jeg synes av frusk og vatten her. Jeg har aldri ordentlig lekkert å drikke frukstvatten. Ordentlig lekkert. Og det fikk seieren fra Hiran. Og han fikk også godt græs av dette. Og der då i Hiran, han elsker i seieren, jeg sa sånn hekk. Han sier så vel etter honom. Og hver kveld som han sitt, så talte han der atter, alle veien og alt der atter, og alle veien til nummer 55, og 56, og 25, og 58, og 99, og 100. Så vi hørte alle trykker inn i rattene, og så kom han hver hårene atter, til det var trykker. Men til minnast, at 8 kvelde, så mangler jeg en seier.
Og hyren, han ikke lukket som han også ikke godt det. Jeg var ikke hvor det lukket vel. Hyren, han visste akkurat hvor det var så manglet. Og han også sier, det klarer jeg slett ikke at han mangler, og han sier, jeg må få ut og løyte etter noen. Og minnes det, at han løyte i bare oppe, og han løyte i nyrre, og han løyte her, ivre, og her. Og også han lengt vekk, for alle stedene og løyte etter seier, og jeg sier, det var så viktig for han å finne seier. Og så knappt jeg hadde han løyte ordentlig lønge, han var trøtt, og så hørte han akkurat. Hva hørte han? Nemlig, han hørte med angstene. Så sier han, kanskje at det må en seier. Så får han og tjekke etter jorden. Og fann han seieren. Ja, han fann seg. Og hva sier han? Hva bytler du der inne, Røyma? Sier han det? Så trøtt du har løyt etter. Irriterende at du ble vekk. Jeg har brukt alt kvöldig på å løyte etter det her. Men ytler igjen. Nei, jeg var nemlig ikke ytler igjen. Jeg har jo noe så vekkere myndigheter. Så gjør det kvoss og glæver av det. Gleden lyser av noen. Kvoss og glæver av det. Så gjør seieren til oss atter. Og han sier helt ikke vi han, nå måste du gænge hjem. Men han tok seg av noen. Og det, hvordan hever du da? Og hever du illt ångstene? Og kanskje kan du give jo noen vatten å drekke. Til han var så god ved han. Og så kommer min yndlingsmynd. Til han til han teker han og legger han opp av herene. Og ber han alle veien hjem. Bibelen hon sier dere til at Gud han elsker dere akkurat lykke som hyren han elsker sin seg. Og Bibelen hon sier dere til at Gud han sparte ikke sin egen son, men han gav han fyre i dere ødel. Og tog ikke Gud at jeg var dere alt vi Jesus. Hvis vi ikke er fyllt til henne. Og akkurat som vi bølten og ikke mer, så kan det være bølteren som drever oss inn i bønner. Hvis vi ikke får mål i kurvene her i vre, så nytter det ikke vi stand ut i parkeringsplassen. Hvis vi skulle få mål, så nytter det heller ikke vi stand ut i gangene. Hvis vi skulle få mål, så må vi gjøre akkurat som tid gjør nå. Til siden av øtla vøtlen, det tok som det. Til det som stand i årskoverplassen. Så vi skulle fære av vøtlen og for å ta til målet, så vi kunne få mål. Jesus, han ikke øyne å dreie åkken til sånn. Og hvis vi lett han gjøre det, så stender det her at han ønsker at gjøre åkken alt ved Jesus. Amen. Takk for søvnene, Olga. Vi får synge sin sammen. For røyse oss opp og synge grunter vi Guds stort og erst. Rat
hatt I bäst, du rävor vi makt, och du styrer vi och hävja vår rätt över himmel och jord. Du kongur konga, du kongur konga, du kongur konga, du kongur konga. Trundur vi Guds stor du rattvise og hatin bäst. Trundur vi Guds stor du rattvise og hatin bäst. Du rävor vi makt, og du styrer vi och hävja vår rätt över himmel och jord. Så synger vi 336. Det stender I Bibelen etter at Jesus var til himmels, at for det som han gjør det av krossen, så sette Gud han vid høyre håndsyn av tronene. Og her det enkler rundt han om, de tilbyr han alle tøyene. Og da vi en affær skulle være sammen ved honom, så skulle vi være en pastor av tøy. Og hvis vi husker om det som Sønøva snakket om I Johanne, at i Jesus så kunne himmel og jord komme sammen, så husker jeg at vi kunne lange og noen hese løtene nå, I morgen, at tilby Jesus sammen vi honom. Og hvis vi øyer Jesus I hjertet, så kunne vi tilby han, og han bare her. Han I midten noen. Så lät oss huske om det, at han her. Han livande, han verilig, han grunder vi Guds stort og høyer. Og nå får vi at holde av frem av lov og hånd. Synes ikke vel vi. Verdur at ära og verdur at lova og verdur at prysa han. Verdur at ära og verdur at lova og verdur at prysa han. Han hever frelst med kjøtt og landsens stora blå, fruja andamor. Verdur at ära og verdur at lova og verdur at prysa han. Verdur at ära og verdur at lova og verdur at prysa han. Verdur at ära og verdur at lova og verdur at prysa han. Han hever frelst med kjøtt og landsens stora blå, fruja andamor. Verdur at ära og verdur at lova og verdur at prysa han. Verdur at ära og Verdur at lova og verdur at prysa han. Verdur at ära og verdur at lova og verdur at prysa han. Han lever frelst med kjøtt og landsens stora blå, fruja andamor. Verdur at ära og verdur at lova og verdur at prysa han. Hvis det var bøkhøyma, så halte vi av frem og som og så jo, 326, sikning og høyer. Attana, så synger Silva Kåre, og tid kommer bare opp langt og nå. Sikning og høyer, torden og høyer, han
han som hinna vi god. Ur ödlon natton, av ödlon staton, att hej hinna vi god. För en tunga öjna fiskal, jota och till bia till bortjakna fyret här, som harra tu naxte höra ett god. Och med vinar vera till stad, hinna vi ett god. Sikning och höjur, dörrena öjur, han som hinna vi är god. Ur ödlon natton, av ödlon staton, att hej hinna vi är god. För en tunga öjna fiskal, jota och till bia till bortjakna fyret här, som harra du naxte höjna ett god. Och med vinar vera tu skatt, hinna vi ett god. Så är det männen nu. Du höjla vår Herre och konkurrent. Lovpris du vi god. Och onche kan mätas vid att du ger. Lovpris du vi god. Du höjla vår Herre och konkurrent. Lovpris du vi god. Och onche kan mätas vid att du ger. Lovpris du vi god. För en tunga öjna fiskal, jota och till bia till bortjakna fyret här, som harra du naxte höjra ett god. Och med vinar vera tu skatt, hinna vi ett god. Ja, hei. Gledelig postur. Vi skilder kan vi fra Sintja tvær sanger. Og den fyrre, han øyter som husfolk til god. Han tuttur ur norskon, og det Hans Olaf Mørsk og Tore vi oss som har skrivet av sangen. Og det Zakariasen som har tuttan til først.
för det. Vi synger en rett, og det en sanger som ønsker Put Your Hand in the Hand of the Man. Han amerikansker. Det en som Mac Clellan som har skrivet. Og til Paul Alesne som har twitteret til først. Det faktisk nok snakk år siden til alt det. Nicodemus Hangbalker sang den sangen av førskolen for ja, jeg vet ikke hvordan det var siden. Holdt rush. Kanskje. Lyd og han henter mann. Og det Maria som fører sin sol. Som enka mannen fann ur inkon skåran. Sär stå alltid gärna gott och vajda jag på egentligen förran. Ötlun hölden, ötlun bländ och född vid knäckvande sänden. Hedjande han, gavan fullkomna jag. Gör det frusk och fräls och varm. Lyda handen av man som fick lock nu bråta check på. Lyda handen av man som
ja, så kommer Arne Zachariasen att det var ett ord till oss. Hej. Gledelig post. Jeg finner en ordentlig god oppgave i det til at tale vi ordentlig om bøtten til sted her, og ordentlig om mæte. Så jeg føler et størst trusht på nå, men vannende gang da. Og jeg sier med bøtten til Janne, nå er du klipp der. Så nå jeg bare rekker meg. Etter det større der. Jeg gjør det takksom for jeg stand her. Takksom for jeg vil vi. Takk for jeg stand her hendan dagen. Det eneste ikke at tale evangeliet. Det eneste det handler om. Det er så godt vi passer noen hvordan tale som samler og konsentrasjon om hva evangeliet er. Til at vi minnes hvordan Jesus døde, men hvordan han røys opp etter. Det er ordentlig som man kan si om opprøstene og det som det. Og jeg må si akkurat, det er veldig fullfutja. Jeg har ikke snakket mennesker kan være fullfutja. Ta det til seg om opprøstene. Men det som jeg gjerne vil hitje etter, men det blir ikke alt for åndsrett, trutja søyre av opprøstene. Og det første som jeg også sier om er at opprøstene, hun har forsøgene til. Det er kanskje det første vi tok som posture. Får jeg si, Janne, at det er 2000 år siden. Jeg har alltid sagt mer enn 2000 år siden, så til på Louis. Alt det minner, er det ikke det? Det er kanskje ikke lærer i rockning. Men det er jo, vi hittar attretter ta i vidhalda posture. Så er at, som Paulus sier i Rombraunen, i kapittel 4, vers 25, at Jesus, han er han som griven vær for misbrott okkara, og røster opp okkom til rettvisskjering. Til å si, i sunn om deg, så teker Jesus okkara deg og se, så at i sunn opprøst, at han kan gjøre okkom sutt liv. Til å si at opprøst Jesus her, det er som fullfutjar frelsene, eller frelseversk. Det er som stedfester han. Jeg husker disse versene som Paulus Øysten har i 4 Korint 15, det er en større opprøsning av kapitlen. Han sier fra vers 14 og etter. Og er Kristus ikke risen opp, så er prætika okkara tøm, så er trygg tikkara tøm vi. Vi kommer til Øysten å standa som livevittne om god, vi til at vi har vittne mot god i at han røste opp Kristus. Er Kristus ikke risen opp, så er trygg tikkara til åndsjes. Så er det tid til synden tikkara enn, så fortaptes Øysten teg som er sånn i Kristus. Er det best i hesen løyve vi har sett vevn okkara til Kristus, så er mer grunn at tidja synd i okkom enn en nøkron menneske. Men så sier han etter, men nu er Kristus risen opp fra henne deg. Det er som Paulus sier, han sier, hva nytt er det at trygg på en dejan mann? Og det er stendet så det sier at dejen er den søgnaste futjenden. Dejen er okkara ultimative trobladj. Vi kan ha en rikva trobladj under jøkken liv, men det største han bojer etter okken i endan. Og til deg. Hvis det er at vi dodger er den søgnaste futjenden, kan nytta det så at trygg på en mann som døyer lykka som vidfæra dodger. Hva nytta det? Om det bare er i hesen løyvene av vi har sett vel nokre til Kristus, så er mer grunn til at tidja synd i okkom enn en nøknør menneske. Men om til at vi dodja er okra sønnaste futsinde, så er det bare at han opprørste frelseren som kan frelse okkom. Det er bare at han mauren som er vunnet sier av deianen som kan frelse. Det er å si at opprørsten han har hittet vid atterå. Det er en søvelig hending som hendte for 2000 år siden. Ta I vid lyde atterå til som Jesus gjør det. Da har han døye og røys opp for oss. Vi lyde atterå til og vi setter oss alle da. Satser oss liv av det. Til ta vi blir til som Jesus som Bibelen kallar rettviskjørt. Det vil si at
ta brøydes okkara støva fyrir gode. Vi færa fra å være hans herre futjendar til å være hans herre vinner. Fra å være hans herre futjendar til hans herre bøtten. Men opprørsning til øyne nekka som vi sutja fram til, han. Det er kanskje øyne nekka som verst å hugsa om enn det som det. Så hvis vi opprørsning og trykker okkara frelsta, rattvist gjørda status i for gode, så det øyne opprørsning som det som grundfester okkara vevn om liv og atana deia. Deien som okkara søgnaste futjende til han ivervunnet. Hva vevnen til okkom? Atana deia. Vevnen opprørsning. Det at Jesus røys opp og fullførte frelsene. Det det eneste som vi har bytt okkara vevn av. Det ikke generelt liv atana deia. Et eller annet her handan ta ham med eller et eller annet. Det er bare liv etter deien som Jesus har vunnet okkom. Han vant han, han gikk ut ur grøvene påskadag. Det betyr også til at opprørsningen ikke bare det som grunnfester okkara vevn, som trykker okkara vevn, men også det som gjør okkara vevn konkret skap, hvis det gjør mening. Vi tar oss sånn det ofte om at vi er ferdig til himmels til vi dødja, og det er pura rett, men kanskje det ikke noe grøyt. Det er som etter verset i 4 Thessalonika 4:14, her det sender, så satt som vi trykker hva Jesus døy og røys opp så skal god øyne vi Jesus løye til som sånn og fram sammen vi honom. Det vil si at akkurat vevn at ryse opp og på samme måte som Jesus røys opp. Fysiskt, vi er en nødgjøn omskapten kroppen. Paulus, han brukar en mynd av en stedende, og jeg snir 4 Korint 15, så vi løser Petter og Johan. Han sier at Jesus er frumgrøveren. Det vil si at det er en sånn agrikulturell mynd. Så det er en sånn vingærfirma. At først hest tar det skal hestast, så først ikke å prøve alle droner til å prøve nekra. Frumgrøveren. Ok, nu kunne vi hesta. Og såleis er Jesus. Han har til funksjonene. Jesus er der første droner som klarer at hesta, og en der skulle alt som frelst. Øysene være byggvinn, at være hesta. Lyga som Jesus. 4 Korint 15:23 sier såleis. Så han så all dødja og Adam, så skulle øysene all være gjort livande i Kristus. Tau øyne kvar og i dølt syne. Kristus som frumgrøveren, hernast hei som koma, som uikommer Kristus høyra honom til. Hette den konkreta vevnen som vi har suttet fram til. Og jeg husker at det var funnet år som man kunne brukt, et som vi brukte etter Jan rattvistgjering, så kunne vi da også kalle etter for dårdergjering. Det vil si at opprørsene bare grundfester og trykker okken, jeg vet her en av vevn, men hun forteller okken også hva skap vevnen hever. Ta i vid trakke inn i dårdene, eller så. Ta i vid, hva skal man si, Jesus er jo vunnet av deian, vid færre jøgt om deian, og trakke inn i det av jeg liv. Så løs som Jesus røys opp, så skulle vi døysene røys opp. Det vil si at opprørsningen, hun er forstøyn. Så Jesus vi har røys opp, trykker jeg okken okker frels. Og hun er røys i framtøyene, ta jeg videre en dag skulle røys opp til av et liv, av samme måte som Jesus gjør det. Men opprørsningen til røys noe som har nutøyene til. Vi som er frelst, vi deg og opprørsningen Jesus er. Så ikke fram til å røyse opp, lykke som han gjør det. Vi lever i kraftene som boar heser hendingene her til felags. Paulus sier det såleis, og i Rombrand 8:11. Bor nu andi hans her som røsti opp Jesus fra henne deg og utikkum. Så skal han som røsti opp Kristus fra henne deg og gjera øysene deilig og likam til ikkara livande vi andasøynen som utikkum bor. Det vil si samme ande som røsti Jesus opp fra dem deg liver øysene ui okkum nu ta i vid frelst. Jeg helt annars gjerne at Olga du drar vel at flatta til at drekka en kopp av vatten i sinne framløp. Så jeg får øyne gjøre det. Men jeg skal ikke rett at det heter gul saft. Jeg vet ikke om det var det som
hyran eller lite sägen till. Nej van, inte dräcka det god. Samme ande som röste Jesus upp viskar ui okkon og middelen okkara så framt så vid og godsbød. Heter anden som ståna i samkomna av kvitsum. Og jeg vil ordentlig gjerne si noen år om det. Eftersom at temaet til okkon utrolig glad for dette temaet. Samkomman hon til verdt. Ta vi tås om det. Så kanskje det første man husker om at samkomman verdt at vi investerer tog i årskogjene. At vi møter opp. Og på en måte har vi bruk for å være myntet at det er ganske 18 av korona har som åreg kvakken. Men på en måte har vi ikke det. Jeg kan gå til å for meg selv at jeg er utrolig glad over å komme i gang til ordentlig. Og ikke pjøves det at minne meg av for jeg møte. Men mer enn det at samkommende verdt at vi investerer 2 år skal jeg henne, så tåser jeg til her at hun til verdt. Så tåser det om virus som samkommende hever og i egen Jesus er. Jeg husker til dem som heter verset som Paulus, der Paulus anmenner menn om å elske koner, så sier han så løs. Tid menn elsker koner dykkere, hvordan ans og Kristus elsker i samkommet og gav seg sjån for henne. Sånn er ikke vi samkommet verdt. Og sånn er ikke verdt, så størst er henne av vir, så størst er Jesus gav seg sjån for henne. Ikke bare for te med som anstaklinger, men for samkommet alle fela. Så at han kunne ha et folk av hjørne som fylger honom og som vittnar om han. Jeg kan si om det som Tim Sharp sier i frutjakveldet. Heimen er ikke bruk for mer av det samme. Det som heimen er bruk for er en folke, en troar samfunnet, som er mynte av evangelien og boar evangelien. Så hendan opprøstner kraften er sånn anden som røste Jesus opp, men øyne virker i okken, i middelen okker, og i okker samkommen. Det er en opprøstner kraft som virker. Og jeg husker at man kan si 3 ting om henne. Hendan opprøstner kraften virker i hver en øynstøkken godsbattene. Til hon som drever okken nærre. Til hon som setter okken i fralse fra deiene. Til vi tar en konkret av vevn som er bygd av en søvelig anverleg og som er at Jesus røys opp og som hever en fysisk form i fremtiden. Det er mest til at vi pjøvast ikke av å være benjen for deiene. Og jeg husker at av det samme så setter hun noen i fralse fra øytene, fra ødlen øyta, i grunnene. Og hun setter noen i fralse fra øytene å være avvurst. Vi kunne kvila i opprørsene hver øynstakker okkara. Vi er rett forstjørt, og det er Jesus som er rett forstjørt okkara. Tog kunne vi kvila og tjena, elska ånder, utan at øytast. Hetta kunne vi godt kalla for høylagjering, for at vi bruker 4 år. Det er å si at den avhaldende prosessen, tilgången, at vi lærer bedre og bedre, fylgja gode. Det stender nesten han skal vekk, så jeg skal minka. Det er det som høylagjeringen snur seg om. Og på en måte kan man si således, at det er en deg og en opprørs for fram, hver for vi tar et sti nærre av gode. Ofta kostar det. Ofta må vi kasta oss ut tøyda, selv om det gjør ilt. Men til versta, hvor tog er Jesus røys opp. Vi vet at 18 dager kommer opprøsjen. Men opprøsjen virker øyne i livet til øren folk. Og jeg vil hva spørre så då har vi det suttje opprøsjene og i livet til øren. Eller kanskje tårer vi det suttje opprøsjene her. Ta i folk ser okken, ta det er kaldt eller lykke sel i fyr okken, eller ta det er beinleis mødrokken og innsjokken ilt. Då har vi tårer vi det suttje opprøsjene. Virker i 2 personer. Kanskje er det tryggvande, og det kanskje ikke kommer så lengt som i høyla gjerrig. Det er i hvert fall en verløg. Akkurat syskjen kunne øyne se dere.
Men kanskje det ikke tryggvand. Til hvis det næka som opprørsende mest, så det at God kan vende kjalt til myrskaste mørket til ljøs. Ta jeg vil oppleve hvordan ytla andre kunne fære vi oss. Eller hvordan ytla vi kunne føle oss. Jeg tog som andre folk gjør. Vi vilja eller ikke. Ta kan vi suttje opprørsende bæge virkende i akkurat løyve, men øysen i løyven og tja hinnom personen. Og så hvordan vi sank om det sjálvare, til og til andre, men øyne i middelen okkara. Ta vi det sammen som Guds folk, så gjør vi opprøstene her. Og jeg husker, nøkra tar man tingene tar jeg setter fyrrøyga, men jeg har ikke alle versene vi som jeg leser, men til øyeligt som Bibelen, eller som det som heter hevja samkommende opp. Og jeg føler meg aktivt sitter ytla, klarer vi det å leve opp til det her. Men jeg i hvert fall takksam for samkomne. Jeg i ångte ble en skuffaur, jeg ångte ble en sarter. Jeg har sisten i herren om det. Det såles. Jeg vet ikke om tør jeg sier det, men kanskje har vi også en kjørst det i fjorden. Vi vilja etla ta i ikke ha i trakken og i deian og opprørsene som høyder change ned. Jeg vant til nek som har opplevd det samme her i det. Man skuffaur, man sart. Men jeg takksam for samkomna for det. Tog at til samkomna at jeg oppfostrar og trunn. Jeg alltid til samkomna at jeg takksam til samkomna for jeg har varvått meg i trunn. Jeg var inne i samkomna til meg at jeg alt mot liv har haft godelige mennesker rundt om meg. Det er mennesker som har vært med til ublast og inspirasjon, som jeg har sett opp til, og i ødelen tar av fjellbrøtt. Mennesker som kanskje annars aldri har brukt tog sammen vi. Øyelig imisk kunne vi være, men vi er bundet sammen vi er opprørsende kraftene. Og sånn, ta jeg sier en samkommer, jeg mener, så ta seg sånn det om Philadelphia godt, for mot vi kommet. Og hver anstakere inne kan huske om hver samkommer er tog samkommer. Her er vår Guds opprørsende kraft, virka. Det kan det vittna. Det er ikke en perfekt samkomma. Det er ikke perfekt samkomma. Det er en som sier, hvis du finner det perfekt samkomma, ikke fer inn til det, og legger han bare. Guds opprørsende kraft virkar. Og i ødlund samkommun, som legger seg etter å fylle hånden, her som evangeliet setter dagskronen. Her virkar Guds opprørsende kraft. Og så spyr jeg meg sjálvan, og også vi kunne alt spyr jeg sjálv, hver sin og leie. Jeg spyr meg som lodtakene, men også løyende i en samkommun. Hvordan er opprørsten for de menneskene som har rundt om meg? Hva en sånn dag, og torskveld, tasskveld, og så framveis, og som vi relaterer til noen vikene. Og det er det som vi vil enda vi. Samkommun til å vært. Kristus elsker henne, og han gav seg sjåen for henne. Vi er falske, som fylker henne opprystende frelseren. Hva er det mest for oss som anstaklinger? Hva er det mest for samband som vi har med andre? Hva er det mest for oss som samkommer, som folkegods? Opprørsende kraften fikk større og større avvarskan. Hva er det? Jeg sier, Synnøve sier det så veldig gjør. Samkommer til det her som himmel gjør møtast. Samkommer til det her som god ræv. Og hvis jeg skal tåre litt rett, samkommer til det her som opprørsende setter dagskrona. Og det er min bønne til at vi som anstaklingar, men også som samkommer, narskast, kvønde og veksa og Jesu. Opprørsningen setter større og større. Setter dagskrona mer og mer for okra liv. Tusen takk for. Nu røysast og sama synja nummer 126, God sendte sånn Herren Jesus.
vender så Herren Jesus til okkara vi kærleksånd han gav sitt blod til med at frelsa og vurs det at han kom til så deg hans barn og Jesus lever og du skal leva og Jesus lever trykker trykker og bort han vil belåja han älskar mig nu kött och där det hojma och sucha skär min frälsare och för oss stor tar möta og takka fyrir til han lov av Golgata. Min Jesus lever, og du skal leva. Min Jesus lever, tryggur Takk Herren for hesa løtna. Og at det lukka Louise og Aren at vi har nakrar basar her Sore i høllene. Her OM og Elam missionen. Og så det Provita. Og var det Batnahjelpen? Miriam, ja. Og Lurcher. Og så var det noe kors her ved enda noen. Der bergkammersystrene. Minns ikke hvordan det ut. Men her, til kom for ikke her endelig. Og så skal jeg løse at om en time, 2:00, tar vi sundagsskole nede i Minamskolen. Og her oppe får vi ha breibråding sammen. Så vi er hjertelig velkommen til det. Og nå skal vi fære takka for maten, og vi synja og takka til om hever varst. Og takka til med hever varst, fra våa og fra nei. Takk for himmel, ljøse bjørst, takk for gjør så vel og feir dere, så skal Louise at alt her oppe, vi tar overste båret, her glutenfrukt og laktosefri mat.